nattebjørn som omdeit kretur tar. Men det som helt sikkert, det at det både Lise Birkeland og Jonny Alvik, de kan yrket sitt. De har solid utdanning i bånn, og begge to har hatt utstillinger rundt omkring i hele Norge og i verden, og ja, det er veldig bra. Det er kvalitet vi har her. Men nå er det ikke jeg som skal stå her og prate, nå må vi få fram kunstnerne her. Jonny Alvik og Lise Birkeland, må dere komme fram. Det er dere vi venter på, nå gir vi dem en skikkelig applaus for her. Vi må varme opp litt da, så vi liksom kommer i gang. Jeg vet at Jonny Alvik, han har en god del på hjertet, men vi kan jo liksom høre med dere, liksom, ja, det er vel sånn at når vi var liten og i barndommen og videre, så var det mye å tegne om barnet der, men er det fortsatt moro å drive med fag, eller blir det mye sånn plikt og slite med å hente inspirasjon? Vi kan stoppe med Jonny da. Kanskje skulle komme nærmere situasjonen her. Det er ikke så mye vi kan gjøre.
gjør da, det at jeg henter råmaterial fra oljeindustrien I Stavanger. Da kjører jeg av og til rundt, og så hopper jeg opp I de konteinerne. Og jeg har noen bedrifter som jeg får lov å komme inn til, og det plogfabrikken på Gjæret. Og da det beste for meg å få materiale som har vært brukt og brukt og organisationer. Så tar jeg og plukker de bitene med meg hjem, så sveiser de, jeg har ikke skjederbrenne, men jeg bruker sveiser med elektriske pinner, da kapper det til. Sånn at jeg plukker ut de bitene jeg skal ha, og så begynner jeg som sa andre kunder her, nå har jeg brukt leire og mulighet til å være, så står jeg opp I boken. Gips, og så videre til boksen. Men når jeg jobber direkte I metallet, så sveiser jeg opp. Og så har jeg gjort det 3 ganger. Der svette en I mandag, som skal ut I morgen. Da har jeg støpt den med masse. Jeg har også brukt et fiskegarstøp på morgen her, og den kommer fra masse. Han har støpt han I mandag, han har støpt veldig mange fiskegård og familien. Men det en måte jeg vil komme. De fleste måneder jeg jobber på å være svensk, ser jeg. Men antall ganger har jeg stått på stykker. Ja, jeg hadde lyst til å høre om media, for det mytiske Telemark må fortelle mye om media om den kulturen og Vi mennesker jo laget av det samme materialet, nå som før. Men folk før oss var på mange måter nære naturen og fenomenet. Dermed benytter de sansene på en vanligere måte enn mange av oss gjør I dag, tror jeg. Hva skjer med oss når vi tar sjansen på å gå på gjengrodde stier, vender blikket inn I dype skoger og lar tankene fare til forfedrenes historie? Hva skjer da? Du heldig, får du øye på det mytiske folket, etterkommere av livet, hun som årherre blir skjult. De overnaturlige siden av skogen ikke mulig å oppdage, om du skeptisk, men det mytiske responderer om du åpenhjertig. I det mytiske Telemark kan alt skje. Kuldra strålende vakker med buskapen på skogsbeite. Fossegrimmen danser naken I måneskillet rundt og rundt en stakkars fattig spellemann som ikke skjønte råd med det fenalåret. Bergekongen bergfanger gårdsdattera til et annerledes liv I fjellets dype haller. Haugbonden, også kalt Nissen, driver spik og fanteri så lenge den velkjente grøtbollen uteblir. Overalt kryr av tusser, nymfer og troll av alle slag. Har du respekt for din forfedres historier og den gamle folketrua, du en som tror på det mytiske. Og fra det det ikke langt igjen til du sanser naturen som der. Det å være her på Lyngdalens hjemsted et fint utgangspunkt for det mytiske. Annes arbeider en del av det landskapet, et bindeledd mellom det våkne øyet og en sanseverden. Vi ser en rikdom I hennes arbeider. Vi ser her skulpturene har personlighet og står sterkt bortenfor tid og rom. Det der man finner kilden til inspirasjon. Vi jo nå I det urlandskapet som heter Telemark. Et landskap som har fostret folk med fortellertradisjoner, og som hatt syn og tro på det vi har sett og opplevd. Kilden like myteomspunnet som den mystisk. Det som det ligger et slør av tåke over et mangfoldig landskap. I tåken kan vi skimte betydelige skikkelser I bevegelse.
som avtrykk på gamle fotografier etter personer som av eksponeringsmessige årsaker er visket ut, er skikkelsene i tåken umulig å identifisere tydelig. Men om du nevner at det lukter av Kristmanns blod, er de borte på et blunk. Ja, jeg vil takke Vilmostuen for invitasjonen hit, og for at alle dere tok turen. Kos dere med utstillingene og alt det andre vi kan tilby her på turen. Det var det. Ja. Det var veldig bra, og vi må jo få det. Vi må ikke reise av gårde med den lappen din der. Den må vi jo liksom få videre. Det som er litt spennende da, du maler jo helt ut her nede. Hvis dere kjenner etter, kan dere lukte noe av? Kan dere lukte litt oljemaling? Ja, kjenner dere det? Ja. For nemlig i dag, når vi dreier på her oppe, så var han nede i underetasjen og drev og malte på et bilde, og det står også uferdig, står det. Men det er jo omtrent ferdig, da. Det er vel mer